velge. Har du noen gang prøvd å invitere 20 gjester på 15 smørbrød? Nei, det går ikke det. Jo da, det går. De 3-4 første har valgfrihet og smørbrød. Den 15. får ikke noe valgfrihet, men han får smørbrød. De 5 siste får ingenting, går sulten hjem. Og det er altså sånn, for eksempel i Oslo, det er altså noen som ikke får noen ting, fordi det ikke er nok. Og det er altså det aller viktigste. Og det synes jeg at Fremskrittspartiet skal begynne å interessere seg for. Rune Gerhardsen, nå må du høre etter hva jeg sier. I det øyeblikket etterspørselen er der, så finnes det flere smørbrødleverandører som kommer på banen og leverer noen ekstra smørbrød, sånn at alle blir mett. Så enkelt er det dette fungerer, for å ta det ned på det nivået, hvis det er det du... Hvis du etterspør en tjeneste, så kommer det leverandører av den tjenesten, så lenge det er finansiering i bunn. Og la meg få lov å kontra, hvis vi nå kan gå videre på et motspørsmål til Rune Gerhardsen. Ja, hvorfor sier du ikke firmaer som kommer med smørbrød der? Ja, det finnes nå et uttalt firma som lever smørbrød på de i Oslo, regner jeg med, så det skulle ikke være vanskelig. Du har neste utfordring.